La oss si at en butikk setter opp prisen på melk, altså på 1 liter melk, fra 12 kroner til 15 kroner. Og et spørsmål da er, hvor mange prosent øker prisen? Og ja, før jeg går videre med den, så vil jeg gjerne ta et parallelt eksempel her. Og det er rett og slett prisen på en sjokolade. Den blir satt ned fra 15 kroner til 12 kroner. Og spørsmålet der er, hvor mange prosent minker prisen i det tilfellet der? Vi kan jo starte her borte. Og så den øker fra 12 og opp til 15. Så den øker jo med 3. Altså, det øker med 3 i forhold til 12. Det starter på 12, og så øker det opp til 15. Men det øker da med denne treeren her i forhold til 15. Altså når en pris øker i et antall prosent, som vi skal komme fram til etter hvert, så må det øke i forhold til noe, og det øker i forhold til nå, det er denne prisen på 12 kroner. Så det er pluss 3 kroner her. Mens for sjokoladen sin del, så er det jo ned 3 kroner. Altså det øker fra 15 til 12, det vil si at det minker med 3 i forhold til 15. Så det er en viktig forskjell. Og det er lettere å se denne forskjellen her, hvis en setter opp. Altså, hvis vi regner ut hvor mye det har økt nå, så må det jo være delen av tallet her. Det kan vi tenke på som det tretallet her i forhold til 12. Og 3 delt på 12, det er like en fjerdedel, som er 0,25. Og det er jo 25%. Så prisen på melka her, den har økt med 25%. Men la oss nå se på sjokoladen. Den går ned i pris fra 15 kroner til 12 kroner. Så den minker med 3 i forhold til 15. Da får vi jo brøken her, 3 delt på 15, for å regne ut prosentfaktoren. Og 3 delt på 15, det er en femtedel. Og en femtedel, det er det samme som 0,2. Det vil si at prisen på sjokoladen har gått ned med 20%. Så nå ser en at det er forskjell på prosentvis økning og prosentvis nedgang. Når noe øker fra 12 kroner til 15 kroner, så øker det med 3 i forhold til startprisen, eller den gamle verdien. Og når noe øker med 3 i forhold til 12, så får vi 25% økning. Men når du går ned her fra 15 til 12, så er jo nedgangen i forhold til startprisen, som er høyere enn startprisen her borte. Så nå får en da 3 i forhold til 15, og 3 delt på 15, som er da prosentfaktoren, det er 20%. Og så når det går opp fra 12 til 15, så øker det med 25%, men når det går ned fra 15 til 12, så minker det med 20%. For jeg må alltid huske på hva det øker eller minker i forhold til, og det er alltid i forhold til den gamle verdien. Nå er det her veldig mye tekst, men en trenger ikke å bruke så veldig mye tekst for å regne på oppgaver der vi har økning eller minkning, eller nedgang med prosent. Så la meg prøve å forklare hvordan vi kan regne for å gjøre det litt enklere. Når prisen her øker fra 12 til 15, så kan en bruke denne prosenten her som en del av det uttrykket en må sette opp for å regne ut. Og så hvis vi vet at startprisen er 12 kroner, og vi vet at det skal øke med 25%, hvis vi da skal regne oss fram til 15 kroner, hvis det er det som er oppgaven, så kan en jo tenke sånn først at ok, vi starter med 12 kroner. Så skal en legge til 25%, og det er jo 25% av dette tallet her vi skal legge til, 25% av 12. Og det vil jo si at vi kan legge til her prosentfaktoren ganger med hele tallet. Da får vi jo den delen av tallet.
Så prosentfaktoren nå, det 0,25. Og så ganger vi med hele tallet. Det jo ganger med 12. Og 0,25 ganger 12, altså prosentfaktor, ganger hele tallet. Det blir delen av tallet. Det blir 3. Så vi får 12 pluss 3 her, som 15. Ja, la meg prøve å holde meg til de fargene jeg har valgt her. Sånn. Men en forenkling her, eller en annen måte å sette opp dette regnestykket på, det kan jeg skrive under her. Det er faktisk lov å skrive 12 ganger en parentes, og der inne i parentesen så står det 1 pluss 0,25. Og dette her, det er akkurat like mye som 12 pluss 0,25 ganger 12. Vi kan tenke at vi har den ene 12-en, den har vi her, og så har vi 0,25 ganger 12 her. Så vi har 1 pluss 0,25 inni her. Her kan virke litt forvirrende å gjøre det sånn, men det viser seg at det her er faktisk litt nyttig. Skal vi se det etter hvert. Og 1 pluss 0,25 inni parentesen der, det blir jo 1,25. Så 12 ganger denne parentesen, det det samme som 12 ganger 1,25. Og 12 ganger 1,25, det jo da lik 15. Og det tallet her, 1,25, det et litt viktig tall. Det faktisk så viktig at vi har gitt det et eget navn. Men vi har navn på 12 her og 15 også. Og så tallet 12, det kan vi kalle for den gamle verdien, eller gammel verdi. Tallet 15, det kalles for den nye verdien. For prisen øker jo fra 12 kroner til 15 kroner. 12 kroner den gamle verdien, og 15 kroner den nye verdien etter prisøkninga. Mens det tallet her, 1,25, det kalles for vekstfaktoren. Og vekstfaktor, det har en også en forkortelse for, nemlig VF. Det minner jo litt om den der PF, eller prosentfaktoren, som vi hadde i forrige video. Og det prosentfaktoren vi ser her, 0,25. Så en ser her at vekstfaktoren, i hvert fall når det gjelder prosentvis økning, det prosentfaktoren pluss 1. Men vi skal skrive litt om det etterpå. Da ser en da at den gamle verdien, hvis du ganger den med vekstfaktoren, som 1,25 i det tilfellet her, da får du den nye verdien. Så det sånn som det her, som den mest praktiske måten å regne på. Når vi skal regne med prosentvis vekst, eller prosentvis økning. La oss se på denne som minker, altså prosentvis nedgang. Hvordan blir det her? Der det tilsvarende, altså vi starter med startprisen. Startprisen her 15 kroner. Men siden det nedgang, så må vi trekke fra 15 ganger 0,2. Altså, vi trekker fra prosentfaktoren ganger med hele tallet. Vi skal ha en del av de 15 kronene som vi skal trekke vekk. Og den delen vi skal ha, det 20% av de 15. Og 20% av de 15, det prosentfaktoren til 20%, som 0,2, ganger med dette hele tallet. Da får vi delen av tallet her som vi skal trekke fra. Så 15 minus 0,2 ganger 15, det blir 15 minus 3, som 12. Og en tilsvarende måte å sette opp det her, det blir jo da også å ta 15 på utsiden parentes, og inni parentesen da, så må det vel stå 1 minus 0,2. Og 1 minus 0,2, det 0,8. Så da kan jeg skrive 0,8 her. Og 15 ganger med 0,8, det lik 12. Det kan en sjekke på kalkulatoren hvis en vil. Så en kan skrive 12 her. Og her så navnet på de tallene som vi har her, det akkurat likt som når det prosentvis økning. Det tallet vi har her, det den gamle verdien. Det går fra 15 kroner. Og så ganger en med en vekstfaktor, som i det tilfellet her 0,8. Og så får en ny verdi. Det den nye prisen på sjokoladen. Og nå vi nesten i mål her. Skal få opp noen formler for det her. Det som litt verdt å merke seg nå, det at
når det er snakk om 25% økning, altså noe øker i pris for eksempel, så kan en se at vekstfaktoren her blir et tall som er større enn 1. I det tilfellet her så tar vi 1 pluss prosentfaktoren til prosenten som det øker med. Og her så ble det da 1 pluss 0,25. Da får en 1 pluss et tall, og da får vi et tall som er større enn 1. Så når vekstfaktoren er større enn 1, så er det snakk om prosentvis økning. Mens her borte så har vi prosentvis nedgang på 20%, og da er vekstfaktoren mindre enn 1. Og i det tilfellet her så er det jo da 1 minus 0,2, som er da 20% nedgang. En tar tallet 1 og trekker fra prosentfaktoren til 20%, så får en vekstfaktoren 0,8. Og det er da mindre enn 1, siden det er prosentvis nedgang det snakker om. Og vi har noen formler for det her, men formlene skiller da i to tilfeller. Det ene tilfellet, det er når det er snakk om prosentvis økning. Og det andre tilfellet er når det er snakk om prosentvis nedgang. For prosentvis økning, så ser en i eksempelet her at vekstfaktoren, som jeg har her, på 1,25, den er lik 1 pluss prosentfaktoren. Så det kan en godt skrive her som en regel. Prosentvis økning, da er vekstfaktoren, ja, vi kaller den for VF. VF er lik 1 pluss prosentfaktoren. Altså vekstfaktoren her, hvis vi skal finne ut av den, så står det i en oppgave for eksempel et eller annet øker med 30%. For å regne ut den nye prisen, så tar du den gamle prisen og ganger med vekstfaktoren, som er 1 pluss prosentfaktoren til 30%, som er 0,3, så det er å gange med 1,3. Men jeg kan jo skrive inn i forhold til det eksempelet her oppe, bare for å vise at det her stemmer. Vekstfaktoren vi hadde i eksempelet her oppe, det var 1,25. Så jeg kan skrive det her. 1,25. Og det skulle da være lik 1 pluss 0,25, som er prosentfaktoren til 25%. Så vi kan se at det her stemmer. Og en annen formel som vi kan ha, det er jo hvis for eksempel vekstfaktoren her var kjent, en skulle finne prosentfaktoren, så kan jeg ta den ett-tallet, og så flytte det over. Da får jeg prosentfaktor lik vekstfaktor minus 1, men jeg kan skrive prosentfaktor først hvis jeg vil det. Jeg kan ta prosentfaktor her. Det må da være lik vekstfaktor minus 1. Ja, en annen måte å komme derfra til dit på, jeg kan si at ok, jeg har lov til å bytte venstre og høyre side, så sette 1 pluss prosentfaktor på venstre side og vekstfaktor på høyre side, bytte alt sammen. Og så flytter den eneren over på høyre siden. Da bytter den fortegn. Så det kan vi jo sjekke at stemmer her. Prosentfaktoren, det skal da være 0,25 i forhold til eksempelet. Og at det er lik vekstfaktor minus 1. 1,25 minus 1. Og det ser vi stemmer. For 1,25 minus 1, det er 0,25. Og ja, når det gjelder prosentvis nedgang, bare gjør litt plass her, skal vi se, setter den her. Prosentvis nedgang. Her ser vi at vekstfaktoren, den var på 0,8 i eksempelet, og en fant fram til den ved å ta 1 minus prosentfaktoren. Så formelen for vekstfaktor her, når det er snakk om nedgang, det blir vekstfaktor lik 1 minus prosentfaktor. Og ja, jeg synes det er greit å ta faktisk, jeg vil gjerne ha grønn farge på den plussen, siden det er økning, og så lilla på den minusen. Og i forhold til eksempelet over her, så kan vi jo sjekke om det her stemmer. Vekstfaktoren her oppe, den var på 0,8. Og da sier formelen at 0,8 her, det skulle være lik 1 minus prosentfaktoren, som var 0,2, siden det var 20% nedgang. Og 1 minus 0,2,
Det ser vi at det stemmer her. For 1 minus 0,2, det er 0,8. Og en annen måte der det kunne hende at vekstfaktoren var kjent, en skulle finne prosentfaktoren. Og da kan en ha en formel for det også. Så jeg tar prosentfaktoren her, flytter over på venstre sida, tar vekstfaktoren og flytter over på høyre sida, så vil jo, det står minus prosentfaktor, tar den over her på venstre, så blir det pluss prosentfaktor. Og vekstfaktor går over på høyre sida og blir minus, så vi får prosentfaktor lik 1 minus vekstfaktor. Og det kan jeg jo sjekke her. Prosentfaktoren, det er 0,2, og det blir lik 1 minus 0,8. Og 1 minus 0,8, det er 0,2, så vi ser at det stemmer. Men uansett om vi har prosentvis økning eller prosentvis nedgang, så er det som er felles, det er at gammel pris ganger med vekstfaktor er lik ny pris. Eller gammel verdi ganger vekstfaktor er lik ny verdi, og det gjelder uansett. Og ja, det som jeg i tillegg kan ta på slutten, det er at hvis vekstfaktor er større enn 1, så betyr det at det øker. Hvis vekstfaktoren er lik 1, da er det hverken økning eller nedgang. Og hvis vekstfaktoren er mindre enn 1, da er det nedgang.